Vi to er utrolig populære. Vi jobber i en utrolig populær kanal, et utrolig populært program. Men for at ikke vi skal bli for populære, så har vi invitert to ikke fullt så populære gjester fra en ikke fullt så populær kanal. Hjertelig velkommen, Albert og Henning fra Hotel Cæsar, eller Erik og Stian, som det heter i virkeligheten. Tusen takk. Hvordan er dere kommet så langt som dere er kommet i dag? Nei, det begynte vel med at vi står i sånne castingbyråer, som er sånne arkiver for skuespillere. Sånn type modellbyråer, sånn som man kan gå og registrere seg, og så... Sier liksom, her er jeg, og så blir det bildet av... Ja, sitter du foran kamera og sier, hei, jeg heter Stian, og... Jeg driver med fotball, og... Ja. Så sier du det du har gjort, ja, nemlig. Og så er det gjerne regissører sånn, som trenger en spesiell type karakter, og så går de gjennom disse tapene på disse kassemulene, og så finner de en som tenker, de, han, for eksempel, eller han. Han har lyst til å prøvefilme, og så tar de inn en hel heim og får også prøvefilme til en rolle. Og så etter hvert så luker de vekk folk, og så til slutt så er det kanskje en eller to eller tre igjen, og hvis det er en igjen så er det veldig greit, for da har du fått rollen. Mm. Men det er ikke sånn at dere går rett inn fra gata inn på sånn castingbyrå, det er vel noe dere har gjort inn før, antageligvis? Det tar litt, jeg vet ikke, det har gått over en del år hvor man har liksom blitt dratt litt inn i systemet på en måte, på mange måter, eller sånn gjort litt ting her og der, og så fører det ene med det andre, og så har vi... Du har vært skuespiller i Smørøy det før? Ja. Så jeg har vært utrolig pop en gang også. Så det var en populær gang. Gamle takter. Gamle takter. Ja. Ja. Det er godt å være tilbake. Ja. Hvordan er hverdagen til en såpeskuespiller? Det lurer jeg litt på. Det må jeg fortelle om. Det er masse damer i boblebad og sigarer. Jeg tenkte mer på når du jobber, ja. Ja, du gjør kanskje ikke det. Ja, litt grann, ja. Vi sover i garderoben. Ja, han sover veldig mye i garderoben. Nei, altså det er masse jobbing. Vi jobber hele tiden tett til tett, og vi får en halvtime på å gjøre en scene. Det sier kanskje ikke så mye, men det er veldig lite egentlig. Ja. Så vi jobber veldig effektivt og løper veldig frem tilbake, og det er mennesker som et minutt igjen til studio, og da føler vi at vi har veldig god tid og sånn, for det er altså sånn. Ja. Og så er 10 sekunder igjen, så løper vi ned, og så skjer det masse ting, og... Det er veldig... Ja, siden vi ikke er en så populær kanal, da, så er det jo at vi har litt dårligere tid enn man har her. Så vi jobber veldig, veldig fort. Det går rett. Så det er en maskin, det er en fabrikk. Er dere på en måte i Hotel Cæsar hele tiden, eller klarer dere er dere i rollen noen ganger, og klarer dere å forandre da, til å bli dere selv etterpå? Ja. Etter vi er ferdig på jobb, så er det absolutt ikke i roller. Dere er jo ikke så gode, venner, dere i Hotel Cæsar. Men nå er vi gode. Vi er skikkelig gode venner. Ja. Vi er kjempegode venner. Vi deler garderobe blant annet. Vi deler garderobe? Ja. Veldig hyggelig. Ja. Koselig. Ja. Men man sover veldig mye, og jeg må være veldig stille og sånn. Ja. Ja. Erik, du er broren min. Ja. Hvordan er det liksom å være broren til en så utrolig populær programleder i Smørøy? Nei, jeg vet ikke, det er... Jeg synes det er litt ok, for det... Eller jeg har følt at det har forandret livet mitt nå etter det som skjedde på en måte, på mange måter. Mm. Jeg får en helt annen type oppmerksomhet på grunn av deg, da. Så det funker bra. Det lønner seg, for å si det sånn. Sånn med venner og sånt nå. Så vi spør jo... Det er mange som lurer på hvordan du er, og hvordan det er å være broren din, og så videre. Er det greit at det er fotografen din for? Stian, hvorfor snakket du så mye hele tiden? Det er mange som lurer på hvordan du er, og hvordan det er å være broren din, og så videre. Er det greit at det er fotografen din for? Stian, hvorfor snakket du så mye hele tiden? Hæ? Du snakket hele tiden, hvorfor snakket du så mye? Det gjorde jeg vel ikke. Ok. Er det fordi du har mindre rolle enn meg at du snakket så mye? Har jeg mindre rolle enn deg? Skal vi gå? Jeg vet ikke. Skal vi der? Nei, jeg vet ikke heller. Vet ikke. Jeg skjønner ikke. Hvem er som har skrevet det her, egentlig? Ikke peiling. Jeg fikk bare beskjed om å gjøre det. Hvem var det? Kan ikke bare spørre han av broren din, da? Spør Petter. Petter? Var det du som skrev deg igjen her? Ja. Ok, hva var poenget med det?
egentlig. Nei, altså, jeg tenkte at... Skulle jeg være meg selv, eller skulle jeg være Albert, eller? Nei, jeg hadde bare tenkt det som en slags avslutning på det. Mm. Ok. Ja, men jeg må nesten komme i gang med spørsmålene, så... Vi ses i morgen, ikke? Ja. Ja. Er det genseren min? Ja. Ja? Jeg har lånt den i dag, jeg. Ja, vel. Ha det bra. Ok, ha det. Ja! Så var det oss da. Petter, hvordan er det du fikk jobb som programleder i Smørøya? Jo, jeg fikk jobben fordi jeg er broren til han i Hotel Cæsar. Så, ja, det var alt for i dag.